Compacare Premium Activated Carbon er en kattesand som klumper ekstremt bra. Lett å ta ut klumpene. Den støver lite og eliminerer lukt umiddelbart. I tillegg så har denne sanden aktivt kull i seg. Og kull trekker til seg lukt og eliminerer dannelse av mer lukt. Husk at du alltid har 10-12 cm kattesand i en tom kasse.